skal du si en dag? Men han bestemmer jo. Han gjør ingenting, han sjekker oss bare ut. Se, han ser bare på oss. Hvis du ligger helt stille, så går det helt. This is definitely the best day I've ever had at sea. Jeg tror han hører det, han likte det. Jeg tror han liker det. Han blir litt så rolig nå. Nei, nå må ikke du prate så mye, da får du skremme du ham. Se på ansiktet. Jeg liker noen knåler.